Relevans er et begrep som flere og flere nå begynner å prate om. Mange sier at relevans det er viktigere enn lojalitet. Utviklingen den går raskt, både innenfor den teknologiske utviklingen, også innenfor hvordan sluttkundene, forbrukerne, endrer seg og gjør ulike valg og ulike mønstre i sin hverdag i forhold til ulike kanaler de velger å bruke. I en undersøkelse som nylig er gjort av Accenture viser at 50% av de som kommer fra generasjon Z, det vil si født etter 1995, ikke ønsker å gjøre kjøp på en nettside med mindre den er personlig og relevant for hver enkelt. 71% sier at de ikke blir påvirket av lojalitetsprogram i forhold til hvor de bestemmer seg for å gjøre et kjøp. Mange snakker også om GDPR og hvordan GDPR begrenser muligheten til å samle inn data. Så mye som 67% av oss sier at det å gi fra seg data er greit så lenge man får tilgang til mer personalisert innhold i en type nettbutikk eller i andre digitale tjenestekanaler. Så hvordan få til relevans? Digitale tjenesteplattformer er en mulighet for å bygge relevans. Det handler om å få tak i de dataene som ligger lagret i ulike systemer og få de tilgjengeliggjort for bruk i digital tjenesteutvikling. En slik plattform vil da være en muliggjører i det at man henter data fra ulike typer kilder. Kanskje jobbe med datakvaliteten for å gjøre den bedre før man eksponerer dataen igjen ut i de tjenestene som man skal utvikle for sluttkundene.